Det jobber mye folk her som veldig framoverlent i buksesedlene sine, står ytterst i skoene og har veldig sånn yes we can-holdning. Om Soprasteret hierarkisk? Nei. Nei. Det er Norges største kompetansemiljø innenfor digitalisering. Jeg tror jeg mest stolt av å jobbe her fordi at det så utrolig mye flinke folk. Så det ble helt sånn, det ble helt over det av alt den kunnskapen som finnes. Jeg jobber i 13 år, jeg blir aldri lei. Favorisering er hele grunnpilaren i vår organisasjonskultur. Dette er en bedrift som på mystisk vis har fått igjennom mange år da, at hvis du er rå her, så er du bare råere hvis du lærer det bort. Jeg begynte som graduate i Soprasteria og utviklet meg da til konsulent, seniorkonsulent og er nå blitt manager. Og har gjort hele min karriere i denne bedriften. Det er jo en bedrift som har veldig mye sosialt i seg. Som gjør at man kan strengt tatt leve hele livet sitt på Soprasteria i form av alt fra hytteturer til sosiale sammenkomster, fagkvelder, og det er så mye man kan gi seg ut på. Det er en whiskygruppe, det er bowlinggruppe, det er alt dannelsesgruppe. Og så er det en toppturgruppe. Du er leder i... Jeg leder i klatregruppa. Vi har store sommeravslutninger og nyttårsball og sånne ting, og vi må til leie Oslo Spektrum. Du kan se for deg da. Du står midt i Oslo Spektrum på scenen. Det er mørkt, lyset går opp, og foran deg står det mange hundre mennesker som bare jubler og klapper og smiler. Det er verdens mest takknemlige publikum, for det er vennene dine, det er kollegaene dine. Det er så god stemning på det. Det er god skiv, fin flyt, og det er sånn her, ja, her jobber jeg. Well done, liksom. Altså, jeg tror nok at hvis det hadde stått 400 stykker bak her, så hadde de gjort sånn her. Og det er ganske kult, da.